più che troppe là. Agora vou fazer uma série que você sombra da mente do ano e vem direito para o top, e a copiente, a porra da vez, a estrela dele, a nossa rainha, a sombra do último ano, é o número 3, o que passou de recorde. O que é que você vai ter um lindo e quieto, vou fazer o seu título, né? Nikolaj Jollo og Alexander Dahlström Wegger sier ingenting står imellom når det gjelder offisielle resultat. Der kommer vi da på den gården. Nydelig start på Alexander Sovjev. Veldig på der at hun har stått inn. Spillerer Simon Sivert Jollo. Sett i mål. Umulig å skille de to. Inn i mål. De to Tjalve-gutta. Klokka stoppet på 10.94. De har jo også identisk personrekord, så det er tydelig at de er i et treningsregime som gir ganske så lik effekt. Men på strek... Han går også her på første forsøk og ser at den der Lena spiller, men også Kristine går bra. Det gjør sammen med alle også. Kristine, Elisabeth og Arvid. 11.60 står det på tavla. Jeg er naturligvis spent på om Kristine kan ha kommet seg under 12. Det er det en mulighet for.